Hei, hei, og velkommen til dagens forelesning i programmeringen. I dag skal vi fortsette med det vi så på fra forrige gang, hvor vi så på klasser og objekter. Vi var så vidt innom metoder, men vi skal utvide eksempelet vårt til å inkludere en metode til, og prøve å fokusere litt på forskjellen mellom metoder og funksjoner, og se litt på nyansene der. Likheten er mange, og de aller fleste, men metoder er på en måte en funksjon i en spesifikk kontekst. Vi skal også se på hvordan vi kan dele opp koden vår delvis ved å lage egne moduler i form av egne Python-filer som vi bruker. Så vi lager en Python-fil med kode, i vårt tilfelle hovedsakelig de klassene vi har lagd, og så har vi en annen Python-fil hvor vi bruker de klassene og de metodene som eksisterer i den andre Python-fila. Så i stedet for at all koden er sekvensiell i en fil, så bruker vi flere. Så agendaen er å repetere veldig kort om funksjoner, og så se litt på hvordan metoder er opp mot funksjoner. Så skal vi se på hvordan vi skiller ut koden vår i en modul, så at vi kan bruke den i nye Python-filer, hvis vi har lyst til det. Og forhåpentligvis er vi ferdig med den første delen i første time, og så bruker vi andre time på å ta en gjennomgang av Oblig 2. Og så løste den, og dere har mulighet til å stille spørsmål i forhold til sånn dere har gjort det, i forhold til sånn jeg legger frem et løsningsforslag, og så ser vi på det derfra. Yes. Når vi ser på metoder, som på en måte er hovedessensen her, så kommer vi ikke unna klasser, så vi tar en liten repetisjon og oppfriskning av klasser fra forrige gang også. Klasser er en måte å strukturere koden vår på, som ofte imiterer egenskapet til noe i den virkelige verden. Dette gjelder litt spesielle klasser, men det er den beste inngangsporten til konseptet, synes jeg. Så kan ses på som en oppskrift for et element i programmet vårt. Vi sier noe om hvilke data som er viktige for denne klassen, og hvilke egenskaper den klassen skal ha, og så lager vi objekter fra denne klassen. Veldig generalisert så er en klasse hovedsakelig bygd opp av to ting. Variabler, som sier noe om dataene en klasse kan ha, og metoder, hva en klasse kan gjøre, som ofte er en gjennomgang av variablene på et eller annet vis, og returnere noen verdier, eller sette noen verdier i klassen. Det er de alternativene vi hovedsakelig har. En metode er som en funksjon, bare at den tilhører en klasse. Så metode er en funksjon, bare en spesialisert en som eksisterer i en klasse, fremfor at den eksisterer isolert sett. Klasser bruker en nøkkelordet class, og i Python har vi også en spesiell metode for å hjelpe oss å initialisere en klasse, altså lage et objekt av en klasse. Jeg kommer til å gå relativt raskt gjennom det her nå, siden det bare er repetisjon av akkurat det samme som før. Så hvis vi lager en klasse for et dyr, så har vi denne spesialiserte metoden for å lage standardoppsett og standarddataene for et dyr. Hva er det dyr skal inneha av egenskaper, da? Denne init-metoden må vi ha for at det skal funke som det skal. Her har vi det første parameteret, som er self, som refererer til det spesifikke dyret vi nå lager. Så ikke et dyr generelt, men når vi lager en hund, eller en katt, eller en hest, så er self til det spesielle dyret. Men vi sier at et dyr skal ha et navn,
Den skal ha en art, og den skal ha en alder. Så det er de tre egenskapene vi sier at vi skal sette for dette dyret når vi lager et nytt dyr. Og her bruker vi dette self-nøkkelordet, som er det første parameteret. Så det vil si at når vi sier self.name, så lagrer vi denne variabelen for dyret animal. Og så setter vi den til den verdien vi sender inn som parameter. Og så gjør vi det typisk for alle disse parameterne vi sender inn til denne metoden. Så sånn ser en enkel klasse ut. Vi har klasse med navnet på klassen, som er med to store bokstav, en av de få unntakene for at alt skal være lowercase i Python. Og så sier vi at det dyret skal ha navn, en art og en alder. Og så har vi tre linjer med kode for å sette det til den verdiene for det dyret. Så du har input-parameterne, og så har du variablene for dyret selv, altså self. Når vi har denne klassen, så kan vi lage objekter. Objekt er en instans av en klasse. Så vi bruker denne oppskriften som vi har lagd for klassen animal, som sier hvilke egenskaper vi trenger for et dyr. Vi trenger navn, art og alder. Og når vi har denne oppskriften, når vi har denne klassen, så kan vi lage objekter som er spesifikke dyr. Så vi kan lage en honey badger, så da lager vi en ny instans av denne klassen, som blir objektet vårt. Så vi har animal, og så ser vi at vi har disse tre variablene, eller argumentene, inn til denne init-metoden egentlig, men den trenger vi ikke å skrive, for den er en spesiell metode i Python, som gjør at når vi skriver navnet på klassen, så sender vi med de tre inn, og så får vi et objekt tilbake. Så vi sier at navn skal være Nils, vi sier at art skal være Honey Badger, og vi sier at age skal være 8. Og så, når vi har dette objektet, så har vi mulighet til å hente ut disse variablene vi har satt. Navn, art og alder. I tilfellet her så henter vi bare ut navn og alder. Og vi har også mulighet til å lage flere objekter. Så vi sa at en klasse er generell for hva et dyr skal inneha. Og så kan vi lage spesialiserte eller spesifikke dyr ved å lage nye objekter av det, som har forskjellige egenskaper. Dette er en panda, og som heter Jasmine. Men jeg har en honey badger som heter Nils, så det er individuelle dyr. Skal ikke riste på bordet. Og vi kan lage så mange sånne objekter vi vil, med den samme oppskriften som er denne klassen. Hvilket format har objektet? Listeformat? Nei, objekt er et objekt. Det er en egen, ja, hva skal man si? En egen type. Sånn i bakgrunnen så er det aller meste i Python objekter egentlig, selv om vi har lister og tallverdier og sånne ting. Men det er lettere å distinktifisere dem litt. Så det eneste som skjer her i denne runden her, det er at når vi lager et objekt, så blir disse tre variablene satt. Så navn blir satt til Nils. Species blir satt til honey badger, og age blir satt til 8. Og det blir gjort for hvert av de dyra vi setter opp, og de er hver sin individuelle, hvert individuelle objekt. Vi kan ha lister i klasser som egne variabler, det skal vi se på i eksempelet vårt, men lister er en egen ting. Klassen er en samling av det vi ønsker at den skal inneholde. Så klasse, oppskrift, objekt, en instans av den oppskriften. Et spesifikt objekt av den klassen. Ok. Jeg har bare repetert klasser nå, for det er greit å ha det i bakhodet, og vi skal basere oss på det når vi ser på metoder. Men vi tar også en kort repetisjon av funksjoner, og så skal vi se på liksom, forskjellene mellom en funksjon og en metode. Så funksjon. Det er en eller annen blokk med kode som skal kjøres når vi kaller funksjonen.
Så en funksjon har bare noen linjekode tilhørende seg som skal kjøre når vi sier at den metoden skal, eller funksjonen skal kjøre. En funksjon kan ta input ved hjelp av parametere og kan returnere resultater hvis vi ønsker. De trenger ikke gjøre det, men hvis vi ønsker at en metode skal gjøre det, og det er det funksjonen, beklager at jeg mange blander ordet, så kan vi gjøre det, men det er frivillig. Så vi kan ha input til en funksjon, og så gjør den funksjonen et eller annet, typisk med den inputen den får, og så kan vi få en output. Eller den kan bare gjøre noe. Kverning av dataen, for eksempel. Altså, regne uten å regne stykke som bare oppdaterer en variabel eller slike ting. Så funksjoner, en liten blokk med kode, som vi kan kjøre isolert sett. Det er hovedsakelig til for å samle kode som gjør en eller annen spesifikk jobb, typisk som vi har lyst til å kalle flere ganger, eller mulighet for å kalle flere ganger, slik at vi ikke får duplisering av kode. Men det kan også hjelpe oss å abstrahere ut kode for å gjøre den mer lesbar. Vi kan lage et godt navn på denne funksjonen vi lager, for eksempel, som beskriver det den gjør, og dermed også gjør koden hvor vi bruker denne funksjonen lettere å lese. Dere har jo brukt en del funksjoner i Oblig 3, så dere begynner vel forhåpentligvis å bli litt kjent med det, men vi bruker def, nøkkelordet, for definition. Vi har navnet på funksjonen, og så har vi parenteser for hvilke parametre vi setter opp, i dette tilfellet er ingen. Og kolon for her kommer linjene som funksjonen skal kjøre når den blir kalt. Så har vi en eller annen funksjonslogikk, eventuelt input-parametere hvis vi ønsker det. Og til slutt har vi mulighet til å returnere en verdi hvis vi ønsker det. Så input-parameter er valgfritt, returverdi er valgfritt, så du kan ha begge, en av dem eller ingen av dem. Men du må ha et funksjonsnavn, og du må ha en eller annen funksjonslogikk. Så det var funksjoner, en repetisjon av det. Så har vi metoder og funksjoner. Hvordan er likheten, hvordan er forskjellen? Vi vil nok se det tydeligere når vi lager kode for det, men vi kan prøve å se på litt distinksjonene i Python i det meste. Det her blir en rotete setning. Første argumentet jeg skal metoder har self som første parameter, og den hører til i en klasse. Det er på en måte den syntaksmessige forskjellen og den praktiske forskjellen. Jeg kan skrive og, kanskje. I en metode og metoden hører til en klasse. Så, da blir det mer riktig. Self, som vi hadde i denne init-metoden, refererer til objektet av klassen. Så denne, dette spesifikke objektet, sånn som vi hadde honninggremling var det ene spesifikke og dyre, og panda var det ene spesifikke dyre. Self refererer til dataen om dette spesifikke objektet. Så er det første parameteret når vi lager en metode. En metode hører til i en klasse. Parameter og argument er det samme, ikke sant? Nesten. Parameter er når du lager en funksjon eller en metode. Argument er det du sender inn til funksjonen eller metoden. Det er fort gjort å blande dem, og jeg gjør det nok selv, og de blir brukt om hverandre når dere leser på nettet, så jeg vil ikke lagt alt for mye fokus på å skille dem fra hverandre, men det er en liten distinksjon. Jeg skulle hatt self der, det var der feilen ble.
Self er første parameter i en metode, og refererer til instansen, slik jeg snakket om, av klassen metoden hører til i. Så jeg vil si dette spesifikke dyret som er en honninggrevling, eller det spesifikke dyret som er en panda. Self refererer til det, ikke til klassen i sin helhet, som er bare en oppskrift, men et spesifikt objekt av denne klassen. Når vi kaller en metode, så har vi det objektet vi har laget, og så har vi navnet på metoden. Metoder kontra funksjoner fungerer sånn at metoder tilhører en klasse. En funksjon fungerer isolert, så du kan ha bare en funksjon som en kodeblokk som du kan kjøre, og hører ikke nødvendigvis hører ikke til i en klasse. Og det er hovedforskjellen. Metode tilhører en klasse, funksjon kan lages uavhengig av en klasse og alene. Så hvis vi har en funksjon som skal skrive ut navn og arten til et dyr, så har den funksjonen som en forutsetning at vi sender inn de to tingene som parameter, at vi har disse to som parameter, så alt den funksjonen skal bruke, sånn i utgangspunktet, bør sendes inn som parameter til funksjonen. Og deretter kan vi bruke disse to parameterne til å lage oss en egen spesiell utskrift. Så fremfor at vi lager denne print-statementen selv, så har vi bare en funksjon som gjør det for oss. Det her er et trivielt eksempel, det er bare for å illustrere det. Og da kan vi kalle denne funksjonen, sånn som vi er vant til, navnet på funksjonen, og de to parameterne som vi har satt opp, navn og species, eller Jasmine og Panda. Hvis vi har metoder, så skulle vi hatt en animasjon på de to. Ja. Hvis vi har den ekvivalente versjonen for en metode i en klasse, fremfor at vi har lagd en funksjon som må ta disse to parameterne som input, så lager vi også en metode i klassen som gjør det samme. Her trenger vi ikke disse to name og species parameterne spesifikt, sånn som vi trengte i funksjonen for at vi skulle printe ut denne print-statementen. Men vi har self. Self vil vi alltid ha en metode som tilhører en klasse, som er en metode. Og det refererer til det objektet vi har laget. Og det objektet har et navn, det har en species, og det har en age. Så det betyr at vi kan lage en lignende print statement, bare at vi har self sitt navn, self sitt species. Og så lager vi de to objektene, og de objektene har all den dataen her. Så når vi har en honey badger som heter Nils og er 8 år, så har honey badger objektet, all den dataen vi har satt opp. Og når vi da tar dette objektet og kaller denne metoden, her ser vi at vi sender ikke inn noe til disse to metodene som skal printe navn og art for Honey Badger og Panda. Fordi at self er blir automatisk gitt med, altså den refererer til det objektet vi har laget. Så det objektet holder på alle de dataene, vi kaller den metoden, og da har vi tilgang til alle de egenskapene det objektet har, som er å ha et navn og ha en art. Og vi kunne også ha hatt med alder her hvis vi ønsker det. Så forskjellen i det eksempelet her er at denne metoden tilhører klassen, mens den forrige funksjonen vi hadde, som tok navn og art som input-parameter, måtte ha de to spesifikt, mens her kan vi hente de ut fra objektet selv. Ja, forhåpentligvis så blir det enda tydeligere når vi går gjennom koden vi har, og lager metoder og funksjoner der, og så kan vi se på et litt annet eksempel på skille på en metode og en funksjon som
er litt mer naturlig enn å lage disse print statementene, forhåpentligvis. Vi skal ta det eksempelet vi hadde sist, så vi kommer til å ha en del kode. Jeg skal prøve å gå noenlunde strukturert gjennom den, og utvide det vi har. Så det vi hadde sist var at vi tenkte at vi skulle registrere studenter og hvilke kurs du har i et eller annet register. Så et eller annet program i utgangspunktet, men vi gjør det i terminal. Nå er det tilfellet det er lurt å skrive en metode versus en funksjon. Stort sett når det er noe som har med det objektet man har laget seg, hvis det er noe egenskap eller noe handling som har med det objektene å gjøre, så vil du lage en metode. Hvis du skal ha noe som en kodebit som du har behov for å kjøre flere ganger isolert sett uten avhengigheter til objekter eller slike ting, så vil du lage en funksjon. Det er ikke alltid gitt hva som er riktig der, men når man har kodeandel så får man litt følelsen av hva som er mest passende der. Så vi kan tenke litt på det og se litt på det når vi går gjennom eksempler på det. Hva er det som ville vært mest naturlig med den funksjonen og den metoden vi skal lage? Ja, så kan dere prøve å se på hva som er mest naturlig. Vi har klassene student og kurs, så vi lager to klasser, og vi har laget to klasser, så vi skal se på de. Og når vi lager en klasse, så bestemmer vi oss hvilke egenskaper er det denne klassen skal ha, hvilke data er det som er viktig, og dette gjelder for så vidt begge disse to. Og det sier hvilke variabler vi ønsker i denne klassen. Så når vi lager en klasse for en student, så sier vi hvilke data er det vi trenger om en student for at denne klassen og objekter av denne klassen skal gi noe mening. En student har jo typisk et fornavn, så vi vil ha det som en variabel. Vi har et etternavn. Vi tar med alder, bare for å få en annen datatype enn string. Og vi tar med student-ID. I tillegg så sa vi at vi skulle registrere studenter og hvilke kurs de har, så vi har også lyst til å ha kurs som en variabel. Kurs vil vi også lage en egen klasse for, og har vi laget en egen klasse for, det burde jeg kanskje også lista ut her, men vi har sagt at kurs skal ha et navn, sånn som programmering igjen. Den skal ha en kurs-ID, sånn som vi har ITF et eller annet nummer, litt som student-ID egentlig. Og at kurs skal ha et antall studiepoeng. Det er de egenskapene vi har sagt at et kurs skal ha, mens en student skal ha fornavn, etternavn, alder, student-ID, og hvilke kurs studenten har eller har hatt. Så det vi har i koden vår, som vi nå skal prøve å se gjennom og utvide, er klassen student, med de variablene vi har spesifisert, som har et navn, fornavn, etternavn, etc. Vi har også laget et par studentobjekter basert på denne studentklassen. Vi har en metode for å få det fulle navnet til en student. Vi sa at vi hadde fornavn og etternavn som variabler til studenten, men vi har også laget en metode for å lett kunne få det fulle navnet satt sammen, fremfor at vi må hente ut fornavn og etternavn spesifikt hver gang. Så har vi en metode som hjelper oss med å gi det. Det ville på en måte ikke gitt noe mening å lage en funksjon A, fordi det omhandler klassen og dataene som er spesifikt i klassen, så du ville ikke lage en metode som ga det fulle navnet til en student isolert sett. Det hadde vært rart. Vi har også en klasse for kurs, og så har vi en liste med kurs som en variabel i klassen student. Det var alle de stegene vi gjorde sist. I tillegg hadde vi, som jeg ikke skrev opp her, en metode for å legge til et kurs for en student. Så når vi har mulighet, vi har et studentobjekt, Ola Nordmann, og vi ser at nå skal han ta programmeringen, så har vi en metode for å si det. Å si legge til det kurset til den studenten. Hvis de er på besøk, det er alltid hyggelig.
Jeg skal prøve å gå rolig og strukturert gjennom den koden vi har, og så skal vi gjøre noen utvidelser. Så det vi skal gjøre, basert på den koden, er å skille ut student.py, som vi har laget, som en egen modul. Så vi skal snakke litt om det. Og det gjør det litt lettere kanskje når vi skal skrive litt mer kode, for det er lettere for meg å vise all relevant kode på en gang. Så vi gjør det tidligere, så vi skal snakke litt om en modul her også. Måten vi skal skille ut dette som en modul på er at vi lager en egen ny Python-fil, som vi kaller studentregistration, så vi lager dette registreringssystemet.py, som bruker den studentpy-fila. Student-Python-fila har disse klassene, og når vi har disse i en egen fil, så kan vi også bruke dem i en annen fil. Så vi lager en modul. Og eneste måten å lage en modul på, eller den måten vi lager en modul på, er bare å ha den fila tilgjengelig og importere den. Så skal vi lage en metode i klassen student for å finne totalt antall studiepoeng. Så vi skal vite hvor mange studiepoeng er det en student har, basert på de kurser han har tatt eller tar. Og så prøver vi å lage en funksjon som gjør det samme. Siden en student selv har oversikt over antall kurs, så trenger vi ikke noe spesielt annet enn å lage metoden. Den har alle dataene i objektet selv. Mens når vi lager en funksjon, så må vi ta en liste med kurs som input, og så returnere antall studiepoeng. Så den funksjonen trenger litt data for å kunne gjøre det den skal gjøre, mens metoden har dataene tilgjengelig via det objektet den har. Så ser vi på hvor forskjellen er mellom disse to fremgangsmåtene, ved å bruke metode versus å bruke funksjon, og så ser vi på likheten og forskjellene der. Da skal vi prøve å se på koden vi hadde, og så bruke den. Hvis det er for smått her nå, så får dere si fra. Jeg tenker at vi prøver å få all koden inn på en side, sånn noenlunde. Og så får vi heller zoome inn på spesifikke steder. I den Python-filen her nå, så har vi to klasser. Så vi har klassen student, som er denne bolken, og en student har vi sagt at skal ha et først fornavn, et etternavn, en alder og en student-ID, og vi har også sagt at den skal ha en liste med kurs. Liste med kurs har vi ikke her som en input-parameter, fordi at når vi tenker at når vi lager en ny student, så har den en tom liste med kurs, og så legger vi til de kursene den studenten skal ha etterpå. Så når vi lager en ny student, et studentobjekt basert på denne klassen, så ser det litt ut som de to linjene her nede. Vi ser et navn på studenten, studentobjektet, som er Linus, er lik navnet på studentklassen, som er student, som er der oppe. Og så har vi input-parameterne, som er de vi har satt opp her. First name, last name, age, student-ID. Og her sender vi ikke inn noen liste med kurs, men det blir satt opp i denne init-metoden selv. Så all den dataen her blir tilgjengelig for oss etter vi har lagd dette Linus-objektet eller Tesla-objektet. Begge disse er studenter, men de har forskjellige navn, forskjellige egenskaper. Forskjellige alder. Og så har vi litt annen kode her som vi kan fokusere på etter litt rann. Men vi kan se på de to andre metodene vi har i klassen student først. Vi har en metode som heter getFullName. Og det er en metode fordi at denne definisjonen er inn under klassen student. Det er forskjellen på en funksjon og en metode. Denne metoden tilhører en student, så vi kan ikke kalle denne metoden uten at vi har lagd oss en student, et studentobjekt. Så når vi har dette studentobjektet for Tesla,
Så har vi mulighet til å kalle metoden getFullName. Og da blir den metoden kalt. Så her nede så sier jeg ikke noe om hvilken student det er det som skal skrives ut her. Annet enn at jeg sier at det er denne, det er Tesla, dette objektet jeg har. Og dette objektet har alle dataene som vi har satt her oppe. Så den har en first name, last name, age, studenttid, fordi vi har satt det i konstruktør. Så disse tre hører sammen. Klassen er oppskriften med variablene og metodene. Tesla her er objektet vi lager basert på den oppskriften. Og når vi har den, så kan vi kalle metoder som vi har tilgjengelig, og da vil vi ha tilgang til de variablene som vi satt initielt. Og kan gjøre ting med det. Så den ene, den printer ut hele navnet, så vi kan kjøre koden og så se at til slutt så får vi ut Nikola Tesla, som er fornavn og etternavnet. Og så har vi en metode til, som vi har kalt enrollInCourse. Den er fortsatt self, så vi har tilgang og mulighet til å gjøre ting med alle disse variablene vi har satt. Men vi har også course som parameter, så hvis vi tenker her at vi oppretter et objekt for en student, en spesifikk student, og så sier vi at hei, denne studenten skal ta et kurs. Så sier vi Linus, enroll in course, så vi har enroll in course-metoden, sender inn det spesifikke kurset vi sier at denne studenten skal ta, og så skal vi se på hva den metoden gjør. Jo, den tar self.courses, så den tar lista vi har med kurs. Og så legger den til det kurset vi har som input-parameter. Så den legger bare til et kurs i lista med kurs som den studenten har. Så kursa vi sier at Linus tar er ikke det samme som vi sier at Tesla tar, med mindre vi sier det, men det er individuelt for hver student. Deretter har vi kurs, som er en enda enklere klasse enn student, for det eneste den har er en samling av navn, kode og credits. Og du ser at måten vi lager denne klassen på er helt lik. Altså vi har klassen, klassenavnet, så har vi denne init-metoden, og så har vi hvilke datapunkter som er viktige for et kurs. Og det er navn, kode og credits. Så her har vi satt opp to kurs i koden vår. Navn, kode og credits. Navn, kode og credits for programmering 1 og webutvikling. Så vi har to kurs som er mulig for våre studenter å ta her nå. Ja. Peker jeg det tilstrekkelig gjennomgang av det vi har for klasser og objekter her nå, så kan vi prøve å endre på koden vår og skille ut ting i moduler aller først. Fordi at nå blander vi det å ha klasser i en Python-fil med det å ha kode som kjører i den samme fila. Dette er ikke så veldig heldig, og normalt sett så vil man prøve å skille ut klasser i egne filer, og da egne moduler. Så det vi begynner med da er å lage oss en ny fil, som vi kaller student registration. Som på en måte skal være der vi lager nye studenter, der vi lager nye kurs, og der vi sier hvilke kurs er det en student tar. Så egentlig all den koden vi har satt opp her. Så vi kan splitte sånn at vi får begge disse to filene samtidig, og så skal vi se på prosessen. Hvordan vil du endre navnet på Linus gjennom denne metoden? Eller da må du kanskje lage en ny metode. Vi kan se på det også. Vi kan se på hvordan vi kan gi en av disse studentene et nytt navn, for eksempel. Men vi kan begynne med å skille ut dette i en modul. Eneste måten vi gjør det på er å ha det i en egen fil. Så vi kunne egentlig begynt på å skrive ny kode her, men vi tar og kopierer det vi har fra før. Og når vi er i student registration nå, så er den ene fila.
Så har vi sagt at vi skal lage et kurs, course, som vi ser finnes her. Vi har sagt at vi skal lage en student, som vi ser finnes her. Og nå blir de røde. Og grunnen til at de blir røde er at når vi bruker kode fra en annen Python-fil, så fungerer det som en modul som vi må bruke import. Akkurat som vi har gjort med random og kanskje en annen modul eller to. Så må vi si at vi skal importere fra Python-fila student. Og da har vi to måter å gjøre det på. Enten skal vi ta import student, og så sier vi at det skal være student.course. Jeg ikke så veldig glad i det. Jeg foretrekker å gjøre sånn som PyCharm foreslår, og ta fra studentfila, så skal vi importere klassen course. Og det samme kan vi gjøre med student. Fra student, så kan vi importere klassen student. Så her er det forskjellen. Her er fila vi importerer fra, og her er klassen vi importerer. Og når vi gjør det, så kan vi bruke disse to klassene. Strengt tatt trenger vi ikke disse to som to linjer heller. Vi kan heller også si at fra modulen student, så skal vi importere student course og studentklassene våre. Og når vi har importert de, når vi har dette i en egen fil, så oppfører det seg som en egen modul, og vi kan bruke disse klassene i den nye fila vår. Så jeg kunne lagd mange Python-filer, og så kunne jeg hatt denne klassene felles for de, og brukt de hvor jeg ville. Som er ganske kult. Så å kjøre den fila her nå, vil funke akkurat sånn som vi har kjørt tidligere. Og vi får en utskrift over hvilke kurs Linus Torvald tar, og vi får en utskrift av fulle navnet til Nikola Tesla. Som er alt det den koden her gjør. Vi lager to objekter for kurs, programmeringen og VIP-utvikling. Vi lager to objekter for student, som er Linus Torvald og Nikola Tesla. Og så har vi to linjer som sier at Linus tar programmeringen og webutvikling. Her har vi to måter å gjøre det på. Og så har vi en utprinting av Linus sitt navn. Og så har vi en løkke som går gjennom Linus sine kurs og printer ut kurset sitt navn. Og så har vi, sånn som vi får her, og så har vi det fulle navnet til Nikola Tesla. Vi kan jo gjøre en ting før vi lager den metoden jeg snakket om. Og så kan vi se på hvordan er det vi endrer på et objekt etter vi har laget det. Sånn som hvordan vil jeg endre navnet til Linus gjennom den metoden. Eller må vi lage en ny metode. Altså hvis det er en ny person, så vil jeg jo lage et nytt studentobjekt. Men hvis Linus har fått et nytt etternavn for eksempel, eller han har blitt et år eldre, så kan jeg si navnet på objektet, navnet på Linus, dot, og da har jeg tilgang til både metodene vi har definert, men også de variablene jeg har sagt at en student skal ha. Så da har jeg last name, first name, studentid. Så jeg kan gi for eksempel Linus et nytt etternavn ved å si at Linus sitt last name skal nå være Olsen. Og det endrer ikke på hvordan for eksempel utskriften av det fulle navnet vil være i etterkant. Da vil last name være Olsen, for det har jeg gjort en endring på. Så når jeg skriver ut det fulle navnet til Linus Torvald, når jeg kjører koden på nytt, så vil det være Linus Olsen. Sånn som her. Så jeg kan gjøre hva jeg vil med alle disse variablene her nå. Torvalds heter han. Men nå heter han Olsen, så det er jo greit. Hvordan fjerner jeg et objekt? Hvis jeg skal slette hele Linus, hvis han ikke skal eksistere i programmet mitt som en student i det hele tatt, så vil jeg ta delete
Linus. Problemet da er at når jeg prøver å gjøre ting med det objektet i etterkant, så vil jeg få en feil om å si at dette objektet eksisterer ikke. Name error, Linus er ikke definert. Så det er litt vondt å gjøre. Ok, men vi ønsker å ha muligheten til å vite hvor mange studiepoeng en student tar, eller har fått. Altså, hvilke kurs er det en student tar, og hvor mange studiepoeng tilsvarer de kursene. Nå har vi satt opp at Linus skal ta programmering 1 og webutvikling. Mens Tesla ikke har noen kurs. Fordi han har vi bare et objekt av, og han har vi ikke sagt tar noen kurs nå. Så skal vi se på hvordan vi lager en metode for å gjøre det. Vi kan begynne med det, og så kan vi se hvordan vi kan lage en funksjon som gjør det samme etterpå, og så ser vi på forskjellene. Når jeg lager en metode, så lager jeg den under studentklassen, og så kaller jeg den noe sånt som, hva er det jeg kalte den i eksempelet mitt da? Get total credits. Fordi jeg skal hente totalt antall studiepoeng denne studenten tar. Og siden det er en metode, så har vi denne self-parameteren. Men inni denne metoden så har jeg fortsatt tilgang til alle variablene som tilhører studentklassen. Via self, da, egentlig. Så må jeg bare lage en funksjonalitet som går gjennom de kursene denne studenten har, og teller opp antall studiepoeng. Så vi lager oss en variabel til å holde på antallet studiepoeng totalt. Vi sier at utgangspunktet er at en student ikke har noen studiepoeng, og så må vi se hvilke kurser er det den studenten her tar, telle opp studiepoeng det kurset har, og plusse det samme. Så vi har jo en liste med kurs. En student har en liste med kurs. Så da kan vi gå gjennom disse kursene. Og ved en vanlig forløkke, så for hvert kurs i self.courses, så det vil si de kursene den studenten har, så sier vi at total credits pluss er lik, så for hvert kurs så skal vi plusse på så mange studiepoeng det kurset har. Og vi sier at dette er en liste med kurs, altså når vi går gjennom denne løkka og sier at for hvert kurs, så er dette også et objekt. Og det er et objekt av typen kurs. Så det vil være programmering igjen, webutvikling, hva en kurs vi setter opp at skal finnes. Så da sier vi at course dot, og på samme måte når vi har, som vi har Linus og mulighet til å aksessere objektene som, eller variablene som en tilhører et objekt, så har vi også det for kurs. Så her har vi mulighet til å hente navn, kurskode og credits, som er antall studiepoeng. Så vi sier at for hvert kurs i de kursene denne studenten tar, altså self, så skal vi plusse på så mange poeng det kurset gir. Og så skal vi returnere totalt antall credits. Så da har vi telt opp. Så hvis vi til slutt eller et eller annet sted i den koden her nå, hvor vi har Linus, han er et objekt, eller en student, han har satt opp to kurs, programmeringen og webutvikling, så vi finner ut hvor mange studiepoeng er det Linus til sammen gir oss for ved å ta de kursene han har satt opp i. Så da kan vi for eksempel printe ut bare for navnet, bare for å prøve det også. Skal vi se om jeg har fått til en fornuftig utskrift. Has et eller annet antall credits. For å finne ut hvor mange credits Linus har, så bruker vi den metoden vi har laget. Get total credits. Så vi har objektet vi har laget om Linus, som vi har lagt til disse to kursene. Da har vi mulighet til å kalle den metoden med hjelp av dette objektet. Og få returnert totalt antall studiepoeng.
Så da får vi, vi kan legge til et linjeskift. Sånn. Da får vi et Linus has 20 credits. Så kan vi prøve det samme med Tesla, som også er et studentobjekt vi har lagd. Så vi bare kopierer den linjen med kode, og så sier vi at vi skal ta fornavnet til Tesla studentobjektet, og så skal vi ta Tesla sitt totale antall studiepoeng. Og da får vi at Linus has 20 credits, fordi at han tar disse to fagene, som begge gitt 10 studiepoeng, mens Nikola har 0 credits, for han har vi ikke satt på at skal ta noen kurs. Det kan vi gjøre. Så vi kan jo si at Tesla dot enroll in course. Vi sier at Tesla også skal ta programmering igjen. Tesla skal ta programmering igjen, og da vil vi se at når vi kjører koden, så tar Nikola Tesla 10 credits, fordi han får 10 studiepoeng fordi han tar programmering igjen. Ok, jeg tenker vi bruker 5 minutter til, fordi at vi skal gjøre akkurat den samme funksjonaliteten vi har her. Bare at vi skal lage oss en funksjon fremfor en metode. Jeg tenker vi lager funksjonen i denne student registration-klassen, fordi det er på en måte lettest å lage den der. Jeg kan kalle den det samme. Det er total credits, og så kan vi se på hvordan vi skal lage den metoden. Det eneste vi egentlig trenger for å finne ut totalt antall studiepoeng, er en liste med kurs. Når vi lager en funksjon, så vet jo ikke den om noe annet enn seg selv, og de parametrene vi sender inn. Teknisk sett så kan den vite om andre ting utenfor, men ideelt sett så bør man ikke sette opp til, legge opp til det. Så det betyr at for at denne metoden skal kunne regne ut antall studiepoeng for en liste med kurs, så må vi ha den lista med kurs som input-parameter. Bortsett fra det, så blir forskjellen på disse bare at dette blir en funksjon, og dette er en metode. Innholdsmessig for hva funksjonen og metoden gjør, blir helt lik. Så denne vil også regne ut total credits, så vi har en variabel som holder på det. Vi vil ha en løkke som går gjennom kurset. Forskjellen her er at kurset er en parameter inntil denne metoden, mens her har vi self som refererer til hele studentobjektet. Og logikken her vil fortsatt bli den samme. Vi vil ha course.credits, og vi vil returnere total credits. Men det er bruken av disse to som også blir forskjellig. Den her kan fungere helt isolert sett. Den trenger bare en liste med kurs. Mens den her må ha et studentobjekt initielt, fordi at den går på å regne ut en student sine totale studiepoeng. Vi kan bruke denne funksjonen til å regne ut en student sine studiepoeng, men vi kan også potensielt bruke denne metoden til å regne ut antall studiepoeng bare for en liste med kurs som ikke tilhører en student, hvis vi hadde hatt det. Vi kan prøve å bruke denne funksjonen fremfor denne metoden som tilhører en student, så ser vi litt på forskjellen på hvordan vi bruker det. Vi kan gjøre det for Tesla, for eksempel. Vi har get total credits. Jeg kan kanskje kalle den function og methods. Method, bare for å gjøre skille tydeligere når vi bruker dem. Så her kaller jeg denne funksjonen. Det vil si at denne koden blir kjørt. Denne funksjonen trenger en liste med kurs, så nå tenker vi at vi skal regne det med den lista som Tesla har over hvilke kurs han tar.
Og på lik linje som vi har tilgang til last name, first name for Tesla, så har vi også tilgang til lista med kurs. Så vi sender inn lista med kurs til denne funksjonen. Og vi vil få det samme svaret som vi hadde sist. Nikola has 10 credits. Forskjellen er at her sier jeg at Linus-objektet. Dere ser ikke helt koden. Nei, beklager. Skal vi se om vi får alt på samme. Vi kan egentlig skrelle bort litt data, litt kode her. Dere trenger ikke dere å gjøre, men vi, bare for å fokusere på forskjellen mellom metodekallet og funksjonskallet. Jeg skjønte det var fordi hodet var i veien. Sånn er det. Jeg kunne eventuelt tatt meg bort. Den ene er en funksjon. Den fungerer isolert, så den trenger all dataen selv for å kunne gjøre det den skal gjøre. I det tilfellet her regner ut antall credits for en liste med kurs. Mens metoden vi har tilhører studentobjekter, og kan da bare brukes for en student. Men det vil også være veldig naturlig at effort denne studenten skal hente ut antall studiepoeng. Så hvis jeg bare hadde hatt behov for det, så ville jeg nok hatt denne metoden uansett. Hvis jeg i tillegg hadde hatt lister med kurs, for eksempel en liste over alle kurs som er i en bachelorgrad, og dermed skulle regne ut antall studiepoeng for den bachelorgraden, så kunne jeg kanskje hatt denne funksjonen i tillegg. Men konteksten er forskjellig her. Denne fungerer isolert, mens denne tilhører studentobjektet. Eller studentklassen, og dermed studentobjektet. Og vil fungere forskjellig ettersom hvilken student som kaller på denne metoden. Fordi den har en forskjellig liste med kurs. Hvordan vil jeg printe ut hver student i en loop? Sånn som vi har lagt opp koden nå, så har vi ikke en liste med studenter. Vi har bare lagd oss to studentobjekter. Vi vil nok normalt sett hatt en liste med studenter i et sånt register. Og da kunne vi gått gjennom den lista og printet det ut. Her trenger jeg å vite navnet. Det kunne vært hva som helst. Og det ville fortsatt referert til Linus. Så navnet på variabelen jeg har satt opp, som peker på dette objektet, kan være hva som helst. Navnet vil fortsatt, dataen om det objektet vil fortsatt være den samme. Ikke at dere skal trenge å gjøre det, det var bare for å illustrere. Alle regler dere har i forhold til variabler og hvordan de funker med objekter også, bare at de har variabler vi kan endre på som en referanse i tillegg, og metoder vi kan kalle for å typisk oppdatere noe data, sånn som vi gjør i en role and course, eller returnere noe data som en sammensatt string, eller returnere noe data i form av hvor mange credits en student har. Dette var hovedsakelig for å på en måte gi dere et lite crash ute i klasser og objekter. Det er nok ikke det aller viktigste i det kurset her, og det vil bli ganske nøye gjennomgått i programmering 2. Men det er fint at dere har fått sett det, og skaper en liten lite bilde av hvordan metoder og funksjoner funker likt og ulikt. Men også når vi til torsdagen skal se på take og inter og UI, så vil vi bruke moduler som kommer fra TK Inter, og det har igjen klasser som vi bruker. Så det er greit å ha et litt innblikk i at vi har klasser som eksisterer. De klassene har egenskaper i variabler, og de har metoder vi kan kalle når vi har lagd et objekt av den klassen.
Så hvis det er litt forvirrende, så setter dere ned og prøver å lage litt klasser og sånne ting. Det er kommet en liten oppgave med det i Oblig 4, som både tar for seg å lage en liten klasse og lage et objekt av den. Det er omtrent alt. Dere kan i stor grad forholde dere til det jeg har gjort, bare med at det istedenfor å lage en student, så skal dere lage en film. Så da får dere prøvd dere litt på det. Og det er jo et poeng. Er det ikke bedre å lage en dictionary som holder all info om en student? Det kan det være. Det kommer an på hva man skal bruke dataene til, og hvordan man skal behandle dataene i programmet vårt. Hvis du hadde hatt en dictionary, så er det litt Da må du ha på en måte funksjoner for alt det vi ønsker å gjøre i forhold til de dataene som er i dictionaryen isteden. Så du vil ikke få den muligheten med en dictionary. Du kan ikke ha metoder som på en måte tilhører ett objekt i en dictionary. Dictionary har bare dataene flatt ut. En klasse har muligheten til å ha disse metodene. Det er på en måte hovedforskjellen. Hvis jeg bare skulle hatt dataene uten hjelp av noen ekstra metoder på et eller annet vis, så kunne nok en dictionary vært like bra. Så jeg kunne hatt en dictionary for course, for eksempel. Siden course ikke har noen ekstra metoder og bare har de dataene, så kunne jeg kanskje hatt istedenfor en liste med kurs, så kunne jeg hatt en dictionary med kurs som holdt hver av de dataene isolert seg. Men dictionary er hovedsakelig bare for å lagre data. Klasser og objekter gjør at får mer fleksibilitet og mer mulighet til å gjøre ting. Men gjør det også kanskje mer kompleks, litt ut ifra avhengig av hva vi skal gjøre. Så håper jeg dere har lært noe nytt, og takk for meg.